selv om det er sommer, så det er ikke sånn at det alltid passer å sole seg. Men det passer alltid å høre på en god lydbok. Og denne uka så er baksiden ukens lydbok på Fabel. Baksiden, den har jeg skrevet. Den handler om Katrine, som er 16 år. Hun vil ikke at noen skal vite at faren hennes var en av romturistene som forsvant i en ulykke på baksiden av månen. Men så en dag så får hun Katrine en mail fra pappa, som forteller at han er i livet, og han befinner seg på baksiden av månen i en hemmelig base. Ingen må få vite at han har overlevd, og ingen må få vite om basen. Sammen med nettvennen sin, Julian, så prøver Katrine å finne ut hva som egentlig foregår på denne basen på baksiden av månen. Og etter hvert så får hun mistanke om at det er noen som driver å overvåke henne. Og hun og Julian skjønner, etter hvert som de finner ut mer og mer, at de hemmelighetene som noen prøver å skjule på baksiden av månen, de er så store at de kan risikere ikke bare sine liv, men også pappa sitt liv i jakten på sannheten. Baksiden altså, ukens lydbok på Fabelen.